excited? Mateo, where are you? Hi. Hi, good morning. Så fint å se deg. Det er Sofie sin plass. Sånn, og så den. Så sko. Ha det bra. Og så støvlene dine. Der. Hvor? Ja, ja, en til. Og så støvler. Hvor er støvler? Kan du plukke? Kan du? Hvor? Å ja. Ok, der er det støvler. Sånn. Og så innesko. Da kan du bruke den nå. Jeg kan bruke den. Ja. Så se, den er med navnet. Ja. Sånn. Klarene dine. Hva skal det være? Nei, jeg skal... Så vet jo vi husker hvem som er hvem. Trusen er først. Sånn. Så du kan putte den der. Der oppe. Nei! Og du ordner selv så bra, Sofia. Gledet seg til skolen. Ja, jeg gleder deg til start igjen. Så bra. Sånn, er det noe mer? Ok, det er alt. Ja. Så er det matpakke. Drikkeflasken din. Ok. Så kan du henge der allerede. Ha det bra. Sophia is now with her class, with her teacher and her classmates. So I hope that Drew has also found his classmates and his appropriate class. First day of classes for Drew and Sophia. So Sophia is now
on her grade 2. Drew is now on his second year of high school. All of us were excited during this first day of school for both of them. My husband is together with Mateo and Alicia. After here, we are going to deliver Mateo and Alicia to the kindergarten school. So I am trying to find where he is right now. Then say Okay, the children are in school and we're gonna have coffee now.